Hva jeg ringte med i dag da? 5-10 han satt jo på plattform på Nordsjøen. Ikke kom seg hit. Jeg spurte om ikke vil hjelpe meg da. Og dele ut. Og det sa jeg noe ja til. Og så... skal jeg starte med den her først? Det er årets ildsjel. Det kan det være så mange til. Årets ildsjel. Det er mange ildsjel i hjertaget. For å... vi kan jo sitte og snakke om det som pløpper pleien. Blant annet, det er jo snart 100 år. Men her var jo flott. Fått der og plakatten der og begge der to. Vi har jo da en person som vil få den her i år. Han står jo nå midt på gulvet med en sånn fotoapparat eller videokamera, ikke det som står. Som du ser nesten på alle fotballkamper, bare høyt og lavt. Ikke det, for vi ser det på E3. For å få riktig vinkel på kameraet sitt. Så han var sikkert bra med Hegerå. Vi kjøpte noen sånn bu. Det er 2 år siden, så vi satte opp på tribuna bakom der. Brukte den i dag? Brukte den i dag? Ja. Ja, det er bra. Asbjørn Vik. Jeg filmer meg selv nå, så jeg... Yes, da hadde vi en jubileumskamp i dag. Mellom 98-åregangen og dagens lag. Det endte dessverre 3-4 til dagens lag. Vi følte som vanlige sjanser, det var 12-8 til heimelaget. Jeg brukte hele året rommet. Alexander skåret 2 mål i dag. Ikke lurt på hvorfor. Ja, det lurte jeg på. Endelig hadde den gode medspillere, sånn. Så da kan to representanter fra den laget komme fram. Yngve og Jonny, som kommer helt fra Narvik. Det er bra. Det trenger å ha kommet med det som er der.
Det er litt framover her, gutten. Ja, jeg må ta det. Støtteapparatet, så er det jo minst en ting som må hedres, og det er treneren for A-laget. Alexander har 3 år bak seg. Første året ble det opprøk, så ble det nedrøk. I år ble det opprøk. Da snur vi på det. Og så blir det i hvert fall å holde seg. Jeg skal ha fått beskyldning at jeg ikke kjøper blomster til noen på 18 år. Og jeg har ikke tenkt å kjøpe blomster i dag for noe helt. Og som skotte, så skal jeg gjøre dette her steikesvart. Fra 8-90-laget, så jeg bedt om å hedre noen vinnere i dag. Men fem noen får sjansen. Jeg blir i tvil. For 3 veker siden så fikk jeg en melding på telefonen fra Garage. Kom deg i form! Vi skal møte 2008-laget. Så jeg skjønte ikke hva det var, så er du full? Ja, vi skal møte det og det laget, og jeg tenkte at ja, men det er ikke problem. Tenk på Kato, Ronaldland, Bernt og I, og vi er i god form, tenkte jeg. Det var første gang jeg kikket meg i speilen. Fra siden. Og så så jeg en helvetes kul. Kom deg i form. Og så, ja, da bestemte jeg for at nå skal jeg varme på mandagstreninga på Treffeskolen. Det er Otto Trøgstad, han er 70 år. Og jeg sprang faen ikke fra noe. Men jeg tenkte på at jeg tok armhevinger, så jeg tok 5 armhevinger hver måndag etter Otto-trimmen. Ja, det er greit nok. Men jeg tenkte da at hennes en Ronaland Gunnar Eik og sa det er ikke problem, jeg vinner glatt. Og så må jeg ha en liten premie, tenkte jeg, til oss vinnere. Det er ikke stort, for at det... Og så kikket jeg ned på lagret vårt, og så det var noen sånne pittesmå premier, og så tenkte jeg at ja, Ronald har brukt for det, og Kater, men jeg trodde ikke at jeg måtte gi det til så ung spjelen som vann i dag. Jeg ble... Jeg har ikke lyst til å ha med meg begge i dag, men jeg måtte bare ta med meg. Og når jeg ser så karen i dag, det var ikke slik det var før i tid. Men før så ofte dusja vi ikke etter kampen. Jeg gikk rett på byen og fikk oss da med uansett. Uansett. Uansett så vil jeg at hele... 2008-troppen skal stille seg framfor her, og så skal få et lite kinderekk fra meg.